I denne videoen skal vi ta for oss implisitt derivasjon, og nærmere bestemt skal vi løse oppgavene som nå vises på skjermen. Vi går i gang med oppgave A, og vi skal ta utgangspunkt i den implisitte funksjonen x i andre pluss kvadratrota til y er lik 6, hvor det forutsettes at y er større enn eller lik 0. For å vise at punktene xy er lik minus 2, 4 og xy er lik 2, 4 tilfredsstiller den implisitte funksjonen, så setter vi inn verdiene for x og y, og siden 4 pluss 2 blir 6, så tilfredsstiller begge punktene den implisitte funksjonen. I den neste oppgaven skal vi finne y derivert, og her må vi huske på at y skal oppfattes som en funksjon. Den deriverte av konstanten på høyre sida blir lik 0. På venstre sida får vi at den deriverte av x i andre blir 2x, og som nevnt skal y oppfattes som en funksjon. Og gjennom å bruke kjerneregelen så finner vi at den deriverte av kvadratrota til y blir 1 delt på 2 ganger kvadratrota til y ganger y derivert. Vi flytter så 2x over til høyresida. Vi husker å bytte fortegn og ganger deretter ligninga med 2 ganger kvadratrota til y. Og stryker vi det som er felles i teller og nevner på venstre side, så får vi at y derivert er gitt som minus 4x ganger kvadratrota til y. I den siste oppgaven skal vi finne den deriverte i de to punktene fra oppgave A. Og vi finner den deriverte i punktene gjennom å sette inn verdiene for x og y i uttrykket for y-derivert, som vi fant i oppgave B. Og da får vi at den deriverte i punktet xy er lik minus 2, 4 blir 16, mens den deriverte i punktet xy er lik 2, 4 blir minus 16.